lete etter bivirkninger litt som å lete etter Willy. Og noen av dere har kanskje allerede funnet Willy. Det hjelper litt hvis dere vet hvordan Willy ser ut. Han har rød topplue, han har mørkt hår, briller, et kamera på magen og en rød og hvit genser. Men så er det sånn at Willy opptrer i mange ulike situasjoner og sammenhenger. Og da kan det bli litt vanskelig å finne Willy. Og sånn er det for legemiddelovervåking også. Det er ingen situasjoner som er like, og dessverre så er det også sånn at vi vet veldig sjelden hva vi leter etter. Så sammen med mine kollegaer på Legemiddelverket så har jeg ansvar for å passe på at legemidler i Norge er så trygge som de kan bli. I 2018 så mottok vi 5500 bivirkningsmeldinger fra pasienter og helsepersonell og legemiddelfirma. Og det er mange og viktige meldinger, men vi tror ikke at vi får alt. Så mitt mål her i dag er å fortelle dere farmasøyter hvor viktig dere er i legemiddelovervåking. Jeg skal si noe om hvorfor og hvordan dere kan melde, men vi starter med hvorfor det er så viktig. Det er sånn at vi ofte vil ha det som er nytt og best så tidlig som mulig på markedet. Og sånn er det også med nye legemidler. Og et godt eksempel på det er de legemidlene som vi har hørt så mye om på farmasidagene i år, immunterapien. Når vi får nye legemidler på markedet, så er de som regel veldig godt testet. Vi vet mye om dem, men vi vet ikke alt. På godkjenningstidspunktet så er de testet på en veldig begrenset og selektert gruppe mennesker, hvor man har forsøkt å eliminere så mange forstyrrende faktorer som mulig. Så hva skjer da når du tar i bruk dette legemiddelet på en mye større gruppe hvermannsen, som har flere sykdommer, bruker mange ulike legemidler, de røyker kanskje, drikker alkohol? Det vet vi faktisk ikke så mye om på godkjenningstidspunktet, og det er det som gjør legemiddelovervåking etter markedsføring viktig. Det viktigste verktøyet vi har er å overvåke via spontanrapporteringssystemet. De meldingene som vi mottar der, de saksbehandles av RELIS og FHI og av Legemiddelverket, og så sendes de videre til internasjonale databaser hos EMA og WHO. Men så er det sånn at dette systemet er helt avhengig av at de som har nær kontakt med legemiddelbrukerne tenker på bivirkninger og sender meldinger hvis de oppdager noe de mistenker kan være bivirkninger. Og mange farmasøyter har daglig kontakt med legemiddelbrukerne. Som legemiddeleksperter så bør farmasøyter ha veldig gode forutsetninger for å oppdage bivirkninger i legemiddelsamtaler. Dere kjenner godt virkemekanismer og hvordan legemiddel skal virke på kroppen, og det er en unik kunnskap. Likevel så sender norske farmasøyter i underkant av 200 meldinger direkte til myndighetene hvert år. Apotekforeningen sier at det jobber over 3500 farmasøyter i norske apotek, og de ekspederer 58 millioner resepter i året. Og da synes vi at 200 meldinger er litt lite. Kanskje sender farmasøyter få meldinger fordi vi er glad i å være sikre. Vi liker at man kan sette to streker under svaret. Men for bivirkningsmeldinger så er jo egentlig hele poenget å oppdage nye ting. Og da trenger man egentlig ikke ha mer enn en mistanke. Det er enkelt å melde bivirkninger. Bare tenk på at du skal melde noe, for på melde.no så finner dere meldeskjema for helsepersonell. Der finnes det også meldeskjema for andre uønskede hendelser i helsetjenesten. Og på sikt så håper vi at vi skal få integrert dette i deres arbeidsverktøy. I meldingene så trenger vi opplysninger om pasienten. Vi trenger minst ett mistenkt legemiddel. Og så trenger vi en mistenkt bivirkning og kontaktinformasjon til den som melder på arbeidsplassen, sånn at vi kan spørre om mer informasjon hvis vi trenger det. Men dette her er minimum av det vi trenger. Det er viktig at dere gir oss så mange relevante opplysninger som mulig, sånn at vi får et bedre grunnlag for å vurdere meldingen. Og det kan være for eksempel bruksområde, bruk av andre legemidler, forløp av bivirkningen, samtidig sykdom,
tidsangivelser og så videre. Og da bruker vi dette til å analysere meldingene og se etter det vi kaller signaler. Og det kan være gode enkeltmeldinger eller en samling av meldinger som ligner på hverandre. Og så bruker vi dette til å avgjøre om det er en sannsynlig sammenheng. Og det mest vanlige da er at vi oppdaterer preparatomtalen. Men i noen tilfeller så er det nødvendig å gjøre mer drastiske tiltak, enten mer omfattende risikominimeringstiltak eller å trekke legemidler fra markedet. Det viktigste er å sikre at legemidler kan brukes så trygt som mulig. Så er det sånn at dere spiller en så viktig rolle i overvåkingen av legemidler at det innføres meldeplikt for farmasøyter i begynnelsen av 2020. Fra før så har leger og tannleger meldeplikt, men nå får alt helsepersonell som håndterer legemidler i sitt arbeid meldeplikt. Dere trenger ikke å få panikk. Det er ikke sånn at vi tror dere har tid til å melde alle bivirkninger, og det er heller ikke hensikten med meldeplikten. Meldeplikten gjelder for alvorlige og dødelige og nye ukjente bivirkninger. Lite alvorlige meldinger trenger vi ikke å ta imot. Så det vi ønsker oss er at dere skal gå foran som et godt eksempel og melde bivirkninger. Tenk bivirkning, meld bivirkning, da bidrar dere til en tryggere legemiddelbruk.